ser ut som at det vanskelig å komme seg inn på festspillklubben akkurat nå, så vi tar heller en tur bort på Plass Lina og ser hva som skjer der. Så her er det yrende folkeliv. Her skal det være akustisk kveld. Vær snill med dem. Her kommer Inferiority Complex. Hva dere planlegger for tida? Ja, nå for tida så jobbes det intenst mot avslutningsforestillingen vår nå på lørdag. Når festspillene avslutter, så avslutter Nuke også med en heidundrende forestilling i Harstad Kino klokka 6 med alle verkstedene på Nuke. Hvordan var konserten? Jeg tror jeg gleder meg nå til Body nå. Det er han som vant rocken på bus og sånne ting. Han er veldig bra. Så det er bra liv? Ja, det er jo ganske mange. Det pleier alle fylles opp. Det pleier å være sånn halvparten. But I say, sit down.